Luggen er faktisk ikke sånn kjempegæren, selv om jeg ikke slettet han i går. Han ser faktisk bedre ut i dag, synes jeg, enn han gjorde i går. Så jeg vet ikke om jeg kommer til å gjøre så mye, men det kan hende jeg setter bort bare litt for at det skal bli varmt i dag. Så å ha hele luggen ned blir litt varmt. I dag kommer Maria og Mari på lunsj, så vi skal ordne stand til det. Vi har sånn spleiselag, så de har med seg noe vi står for nå. Vi skal også bort på Bunnpris og forhandle, fordi at vi må ha et par ting til uka nå som Mikkel skal være her. God morgen! Klokka er snart 10. Og jeg har vært i dusjen, som dere ser. Vi må ut en tur i butikken før Maria og Mari kommer, så vi driver og gjør oss i stand til det. Vi skal først kjøre ut på en sånn salgsbod som står ut ved Nes, eller mot Nes da, som heter Skallerød gård, tror jeg den heter. Og de selger litt grønnsaker og frukt og litt sånn som gården produserer. Og vi er på jakt etter poteter, så vi tenkte at hvis vi kan kjøpe poteter av en bonde, så hadde det vært kjempefint. Så vi skal utover der og se hva som finnes i den boden. De hadde poteter i går, det kan jo hende selvfølgelig at det har blitt utsalt, det får vi se på. Og så må vi innom butikken, og så er det heldigvis ikke så veldig mye å gjøre i stand sånn før damene kommer. Vi må dekke på sånn, men ellers enn det så kommer liksom... Mari skulle ha med seg rundstykker og sånn, eller brød. Maria skulle ha med seg litt drikke og frukt, så det er jo greit. Men da skal jeg kle på meg, og så skal vi kjøre av gårde. Antrekket i dag er kjolen fra Cubus som jeg fikk i julegave av Guro. Det skal bli ordentlig varmt i Moss i dag, så da fant jeg ut at kortarmet kjole var greia. Og det her er bare en sånn sykkel. Tights, shorts, ting under. For det vil jeg ha. Litt også fordi at det her er sånn skjørt som kommer det ett vindkast og bare vuff, sier det, og så blåser det opp. Og da har jeg ikke så veldig lyst til å blotte meg. Jeg klarer meg fint ved å unngå det. Her er antrekket mitt. Det er en sånn kjole fra Bon Prix, og så har jeg sykkel tights under. Men den her er ganske lang, den går til under knæene mine, så da er det greit. Jeg har bare satt opp håret med en klype, fordi hvis det skal bli så varmt, så vet jeg at håret mitt kommer til å ende opp uansett. Så jeg gidder ikke å føne det. Men da drar vi ut mot Nes og ser hva vi kan finne i denne gårdsboden. Vi fant masse greier, som dere sa. De hadde egg, og det trengte vi. De her så jo så fine ut, og vi har en eggkartong i kjøleskap, så vi kan bare sette dem oppi der. Jeg fant, eller Guro fant da, men jeg ville ha grønnkål, for jeg har jo helt illa på grønnkålchips. Og her var det jo masse, så her får jeg masse grønnkålchips. Blomkål skal vi ha til middagen på onsdag, så det tok vi med. Og poteter. Poteter. Så nå er det ikke mye grønnsaker vi trenger i butikken etterpå. Nei. Var innom Kiwi på vei hjem og kjøpte litt pålegg til Mikkel, pålegg til lunsjen i dag, brød til Mikkel, saft til Mikkel og saft til tante.
klokka er 3:15. Guro driver og vasker potetene, for vi skal sette på den til middagen. Hun skal også snart dra og hente Mikkel i barnehagen. Så da kommer Mikkel, da, vet du. Det gleder vi oss til. Vi har hatt en veldig, veldig koselig lunsj og skravling etterpå. Så Maria hadde med seg vannmelon, og så ville hun ikke ha med seg resten hjem. Og det merker jeg at jeg er litt glad for. Så det skal jeg få satt inn i kjøleskapet, og så tror jeg kanskje det blir litt sånn mellommåltider og stasj. Måtte ut en tur etter middag, for noen har energi nok til de tusen, så da går vi ut en tur, og så ser vi hva vi kan finne på. Vi skal prøve å gå en liten tur, og så ser vi hva vi finner underveis. Kom ikke nødvendigvis veldig langt før Mikkel fant favoritten. Mikkel og jeg har stått lenge i vannkanten og kost oss. Det var jo så deilig vann. Mikkel likte det ikke i førsten, og så fort han fikk tærne nedi, så var det liksom sånn, nei, da skulle den ikke gå, og jeg fikk ikke lov til å ta den opp av vann engang. Så vi sto der skikkelig lenge, men det var veldig deilig, så vi lurer på om vi skal dra en tur på stranda på onsdag, for da kommer mamma på middag. Og kanskje vi kan dra på stranda, og så kan vi ta med badeshorts og sånn, så han faktisk kan bade hvis han ønsker det. Akkurat nå så sitter vi bare for at han fant en huske på vei hjem, så da måtte vi jo innom der også. Så nå sitter han bare og koser seg, men vi må snart tusle hjemover, for det er ikke så lenge til leggetid. For noen har vært veldig tidlig oppe i dag, fikk vi beskjed om. Blåste bare litt ned på stranda da, så se om jeg kan... Så gleder jeg meg, og så kanskje bare greier gjennom lygget nå. Det er greit, jeg skal dusje i morgen. Nå tenkte jeg at jeg skulle få tømt tørketrommelen mens Guro gir Mikkel grøt. Mikkel har lagt seg, han har ikke sovnet enda, men det tror jeg ikke er lenge. Nei, han var veldig klar til å sove nå. Ja. For å si det sånn. Han har lagt seg ned, han, så... Ja, han har reist seg ikke opp igjen etter at jeg la ned. Men plutselig så gjør han det. Men når vi var i Larvik, så bestilte jeg en liten gave til Pia. Det er en gave for å vise Pia at jeg setter veldig pris på. Og takke hun for at hun tar så godt imot meg og Mikkel og sånn. Så vær så god. Thank you. Det hørtes ut som det skulle være noe veldig, veldig greier, men det er det ikke. Nordic Book Adventure. Ja. Det er et bokmerke som var utrolig fint. Sånn ja. Det var et bokmerke til. Og så My Weekend is All Booked Coloring Book for Book Lovers. Altså, den her har ikke jeg sett engang der. Nei. Se på alle de fine bildene, da. Åh. I've read past my bedtime. Det gjør jeg aldri. Så nei, den gjelder da. Ikke meg. Tusen takk. Mm. Og så... Altså... Det her var jo det du ønsket deg, altså, for å si. Yep. Hun la ut på Instagram om det at hun hadde fått inn handlende, eller sånne, hva kaller det, tote bag, kaller de det. Ja. Og så jeg det at hun hadde da fått inn en, det her er jo det motivet som er på den lille mappa som jeg absolutt elsker, som jeg fikk i den mysteryboksen. Bare at på mappa så står det jo Taylor Swift-album på bøkene. Så jeg sa til Guro bare at, åh, det var jo så fint, og tusen takk! Vær så god. Da skal det her bli ny veska mi. Jeg så, vet du hva hun også har? Nei. I samme motivet. Nei. Du vet, sånne ja, sånn som det ene glasset, vet du, som jeg har, det litt veldig høye, som også hadde sånn lokk.
Sånne glass, gjennomsiktige glass, men så er det sånn har hun det med det motivet her? Med det motivet. Jeg kan ikke gå inn på den nettsiden så ofte, fordi at det er så mye fint her. Men tusen takk! Vær så god. Ah, nå skal jeg kose meg med den her, altså. Jeg skal kose meg med den nå, men det... tusen takk! Vær så god. Trampolina var en stor suksess. Mikkel, diggeren, han er rett som det er oppe og hopper, og så går han av, og så går han på, og så går han av. Han synes også det er veldig morsomt, og når han skal gå av, så vil han gå inn under, liksom gjennom håndtaket. Det synes han er gøy. Så han storkoser seg. Han står ikke oppånd hele tiden, han går veldig mye til og fra, men det er jo bare helt greit, så vi bare lar han stå fremme nå. Kan hende vi flytte litt på han sånn, mens han er i barnehagen og sånn. Men at han står fremme sånn at han kan gå av og på sånn som han vil. Men det var, som mamma sa, en god investering, for den, han likte den skikkelig godt. Han er ikke helt, han vil fortsatt hoppe i sofaen og fortsatt hoppe i senga og sånn, men han må bare liksom... Du kan ikke klare å vende av det på en dag. Nei, så han må liksom bare skjønne at trampolinen er for hopping nå, sofaen og senga er ikke for hopping. Jeg sendte video til Petter i stad at han var hoppet, og så Petter bare sånn, ja, han trodde han kanskje måtte kjøpe sånn han nå. For akkurat nå så brukte Mikkel senga til Petter mer enn Petter. Så jeg tror det er mye hopping når han er der også. Men det var som sagt, det var et godt kjøp av meg og mamma i hvert fall. Nå skal vi ta oss litt kveldsmat, og så Guru skal redigere vloggen, og så tror jeg vi skal gå og legge oss, for... Vi vet liksom ikke når Mikkel våkner. Petter fortalte det at i natt. Han sto opp 2:30 i natt, og har ikke sovet siden det. Eller han sov i barnehagen da, men han sovna liksom ikke igjen på natta. Han sovna ikke i barnehagen før 11:30 heller. Nei, så det var ikke noe rart at han var trøtt i kveld, men det gjør jo vårt litt sånn smånervøs for når han kommer til å våkne i natt da. Så vi får... Han sovner jo ikke nå før 8:30 da, så det er liksom... Nei, men vi må være forberedt på at det kan bli en tidlig midt på natta. Så derfor så skal vi prøve å ikke legge oss alt for sent i dag. Så vi sier tusen takk for i dag. Med en gjesp, tydeligvis. Og så håper vi dere har hatt en fin start på uka. Dere som har fått sommerferie, håper jeg har en fin ferie så langt. Jeg vet det bare har vært en dag, men at dere nyter ferien. Og så snakkes vi i morgen.